Elkemer blant de aller mest fremgangsrike bedrifter innen norsk industri. I 1960-årene ble antall produksjonsbedrifter fordoblet, antall ansatte nær tredoblet, omsetningen, overskuddet og eksporten firedoblet. Samtidig ble aksjekapitalen tredoblet, og børsverdien av aksjekapitalen seksdoblet. En vanlig dag i Elkem-huset i Oslo. Sentrum for Elkem-konsernets vidtomspennende virksomheter. Aluminium, engineering, ferroleveringer, forskning, gruvedrift, isolasjonsmateriale. Elkem AS ble startet i 1904 av Sam Eide, og er fremdeles et rent norsk selskap som eies av over 10.000 aksjonærer. I dag et mangesidig industrikonsern med 13 produksjonsbedrifter over hele landet. Over 90% av produksjonen eksporteres. Elkem har også betydelige interesser i videreforedlingsbedrifter i Storbritannia og Nederland. En vanlig dag, bortsett fra at fellesutvalget i dag er kommet sammen til det månedlige møtet. Elkem-konsernet er organisert slik at de enkelte verk innen samme bransje danner en divisjon med toppledelse her i Oslo, direkte under konsernledelsen. For øvrig er myndigheten i størst mulig utstrekning delegert til enkeltbedriftene. Gjennom trange daler, over strie stryk, forbi maleriske idyller, før denne lille smalsporete banen opp inn i fjellheimen. Her ligger Sulitjelma gruver, landets største og et meget avansert gruveanlegg under jord. Med et nett av gruveganger til sammen over 200 kilometer, tilsvarende strekningen Oslo-Lillehammer, og vår dypeste punkt ligger hele 350 meter under havets overflate. Malmen ligger i oppliggende linealer inne i fjellet. Bredden av disse varierer fra 200 til 600 meter, og tykkelsen fra noen få decimeter til 7-8 meter. Herfra hentes så 400 000 tonn råmalm årlig, som bearbeides til 90 000 tonn svovelkis, 6000 tonn glitterkobber og 3000 tonn sinkkonsentrat. Utover dette kan nevnes, som en kuriositet, at Sulitjelma er landets største edelmetallgruve. Malmen inneholder gull og sølv for 1 million kroner om året. I flotasjonsverket blir malmen trinnvis nedknust til et fint pulver og blandet med vann. Inne i denne massen blåses så luft, det tilsettes visse reagenser, og svovelkisen, kobberkonsentratet og sinkkonsentratet kan utfelles. Skorovask, enda et trubesamfunn innen Elkem-konsernet. Her ligger malmen som en enorm kake inne i fjellet, og den kan derfor brytes ut i store skiver opp til 26 meters bredd. Årsproduksjonen er 200 000 tonn råmalm, som i oppredningsverket knuses ned og vaskes ut til 160 000 tonn finkis. Denne fraktes så med taubane ned til utskipningshavnen Kongsmoen, en strekning på hele 45 kilometer. Noen kilometer fra Skorovas finner vi Grong gruver under utbygging. Elkem og Sulitjelma eier til sammen 50% av dette selskapet, som skal produsere kobberkonsentrat.
Salten Verk, en vanlig arbeidsdag. Produksjon, ferrosilisium, driften, prosess, styrk. Vi et av Europas mest moderne smelteverk. De viktigste råstoffene, kvarts, jern og koks, føres opp fra kajen og opp til siloene. Råstoffene blir videre automatisk oppveid og fylt i smelteovnene. Her på Saltenberg det to smelteovner, hver med en kapasitet på 39 000 kV-ampere. Blant de største i sitt slag i Europa. En tredje, enda større ovn, under bygging. Saltenberg får sin elektriske kraft fra Siso kraftverk, som tilhører Elkem-konsern. Fra nedslagsfeltene rundt Lomansisen føres vannet i tunneller og trykksatt ned til kraftstasjonen inne i fjellet, nær Saltenberg. Siso kraftverk leverer årlig 900 millioner kilowatt-timer. Langt sør i landet, i Kristiansand, finner vi Fiskåberg. Produksjon, ferrosilisium og silisiummetall. Viktige tiltaksmaterialer til stålindustrien og aluminiumindustrien. Elektrometallurgisk og elektrokemisk industri, som omfatter både aluminium og ferrolegeringer, står for hele 25% av Norges totale eksport. Og Elkem utgjør et vesentlig element i dette bildet. Her på Fiskå produseres også elektrodemasse for norsk og utenlandsk smelteindustri. Porsgrunn elektrometallurgiske, TEA. Også her går produksjonen som langt på vei regnemaskinstyrt etter programmet. TEA produserer ferromangan og silikomangan, også nødvendige tilsatsmaterialer til stålindustrien. Elkem en av Europas største produsenter av ferrolegeringer. Elkem Rockwell-fabrikkene i Larvik, Moss og Trondheim produserer steinull og isopor, isolasjonsmateriale til bygningsindustrien og en rekke andre formål. Elkem Rockwell eies i fellesskap av Elkem og det danske Kjeller-konsernet, hver med 50%. På Lista aluminiumverk, hvor bygge- og monteringsarbeidene går som planlagt. Verket ble satt i drift i 1971. Det lagt spesielt vekt på å få til et harmonisk boligmiljø for de ansatte her på Lista. Også ved de andre bedriftene i Elkem-konsernet gjøres det meget for å bidra til gode boligforhold for alle grupper av ansatte. Mosjøen Aluminiumverk har vært i produksjon siden 1958 og produserer aluminium og aluminiumlegeringer, valseremner, pressbolter, trådemner og barrer i alt innpå 100 000 tonn i år.
Aluminium var kni motorn och på nytta höjde fällskap av Elkem och Alcoa där med 50%. Alcoa Britten i Storbritannia och Lips Aluminium i Nederland bearbeider boltene og emnene fra Mosjøen og Lista til plater, profiler og bånd, og til ferdigvarer. Sammen med Alcoa Aluminium Company av Amerika har Elkem ervervet betydelige interesser i disse industrigruppene, primært for å sikre produksjonen og arbeidsplassen i Mosjøen og på Lista metalleveranse. Söderberg-elektroden, en av de mest betydningsfulle oppfinnelser som gjort i Norge, kanskje i verdensmålestokk, innen elektrometallurgisk industri. Mye av Elkems fremgang har derfor hatt tilknytning til denne oppfinnelsen, patentert i 1919, et resultat av forskningsarbeidet innen Elkem-konsernet, med henblikk på fremstilling av ferrolegeringer, kalsiumkarbid, jern, etc. Systemet i dag anerkjent over hele verden. Elektroden ble senere tilpasset elektrolytiske aluminiumovner, og i dag benyttet i omtrent halvparten av verdens produksjon av råaluminium. Ut fra denne virksomheten har Elkem Engineering Division vokst frem, og i dag verdens ledende leverandør av elektriske smelteovner. Virksomheten omfatter salg av smelteovner og utstyr, konstruksjon av de enkelte deler, innkjøp av utstyr, montering av anleggene og til sist igangsetting av driften. Eksport av ingeniørkunst har alltid vært et vesentlig element innen virksomheten. På denne måten har selskapets engineering-oppdrag hatt sterke innslag av utviklingshjelp. Dels gjennom store norske kreditter til selskaper i utviklingslandene, men også, og dette ikke det minst viktige, i den fagkunnskap disse teamene overfører gjennom oppbygging og igangkjøring av industrianlegg for disse lands egen industri. En vanlig arbeidsdag, også ved Elkems forskningssenter ved Fiskåberg. Forskningen har spilt en vesentlig rolle i forbindelse med Elkems ekspansjon innen produksjon av smelteovner og fremstillingen av smeltede produkter av aluminium. Forskningsinstitusjonen er stadig i gang med å undersøke og prøve ut nytt utstyr. Her ved forsøksstasjonen foregår også testsmelting av råmaterialer som blir sendt fra kunder over hele verden. Generelt er Elkems politikk å gå ut fra kjent teknologi og akkumulere know-how og etter hvert utvikle ny teknologi på naboområder som igjen kan skape grunnlag for vekst i egenproduksjon og for eksternt salg av metoder og produksjonsutstyr. Hele kloden er Elkems interesseområde, men selve produksjonen foregår først og fremst i Norge. Elkem har således engasjert seg sterkt i distriktsutbyggingen, og i dag, nest etter den norske stat, den største industriutbygger i Nord-Norge. En vanlig dag i Elkem, i et fremtidsrettet og ekspansivt miljø, hvor det satses på konsernets egne folk gjennom videreutvikling og videreutdannelse, så vel i Norge som i utlandet. Elkems målsetning er å være et sunt og livskraftig foretagende med god inntjeningsevne. Eksempelvis utgjorde nettooverskuddet vel 500 millioner kroner i 10 året fra 1960 til 1970. Hele 89% ble reinvestert i konsernet i nye og bestående anlegg, og derved å skape en god og sikker arbeidsplass til fremgang og trivsel for eiere, ansatte, kommuner og landet som helhet. Kort sagt, til beste for samfunnet.